Han vokste opp et steinkast derfra, men far måtte vekk, ting gikk ikke bra. For Ola. Men vinden snudde, for folk tok tak i denne gutten som var blyg og spak. Og ting ble bedre for Ola. Ah, vi driter i deg nå, ah, hvor hen du vil gå. Vi skjønner ikke grunnen, men vi tror penger rår. For i 21 år har vi støttet opp om deg, Ola. Ola, hvem er egentlig Ola? I 21 år har vi heia gutten fram. Nå reiser han opp dit hvor ikke overgrep er skam. Vi er glad for at vi slipper å se han, Ola. Ola, hvem er egentlig Ola? Du ble en del av en talentfull gjeng, Emil, Hugo og Askelsen. Og Ola. Men Krimrim ringte og sa, hør nå her, du bør jo stikke til penga er. Og jenter ikke blir trodd. Ah, vi driter i deg nå, ah, hvor hen du vil gå. Vi skjønner ikke grunnen, men vi tror penger rår. For i 21 år har vi støttet opp om deg, Ola. Ola, hvem er egentlig Ola? I 21 år har vi heia gutten fram. Nå reiser han opp dit hvor ikke overgrep er skam. Vi er glad for at vi slipper å se han, Ola. Ola, hvem er egentlig Ola? Du håpa kanskje vi skulle la deg dra og slippe å gå ut kontrakta. Men det kan du glemme, for dassene må vaskes hver eneste dag. Det er ekstra tiltak grunnet korona. Skal du få kjenne. Ah, vi driter i deg nå, ah, hvor hen du vil gå. Vi skjønner ikke grunnen, men vi tror penger rår. For i 21 år har vi støttet opp om deg, Ola. Ola, hvem er egentlig Ola? I 21 år har vi heia gutten fram. Nå reiser han opp dit hvor ikke overgrep er skam. Vi er glad for at vi slipper å se han, Ola. Ola, hvem er egentlig Ola? Vi er glad for at vi slipper å se han, Ola.